Holy macaroni, og velkommen tilbake til episode 8 ifra Nowhere to Summer. Og det går ganske bra faktisk, fortsatt. Vi topper, men vi ligger likt som Dulwich Hamlet. Og vi skal ut mot Hemel Hempstead nå. Og så har vi fått Bromley i cupen. 19. plass i National League, så det er fortsatt ikke noe lag som er på gli som vi treffer der enda, så jeg håper at det også skal gå bra. Ah, fuck. Vi siden sist, da vant vi jo 5-1 mot Slow, det så vi. Og så spilte jeg mot Wellstone og greide å tape 3-2 med to seine mål som snudde kampen for oss. Veldig jevnspilt kamp, bortekamp. Vi burde egentlig ha greid det her, men selvfølgelig sliter litt på bekka igjen. Jeg greier ikke å finne noen gode bekker. Så møtte vi Torquay. Der vant vi som vidt 1-0. To utvisninger, både i 45. pluss og i 52. Heldigvis fikk de også en utvisning. Vi spilte 4-4-0 til slutt. Vi greide å holde seieren helt inn. Veldig, veldig bra. Da var jeg irritert. To røde kort i samme kampen. Så møtte vi Welling. Og Torquay var jo også i National League. Ligger litt høyere opp enn da Bromley som vi skal møte. Så vi kom oss videre i FA-cupen. Kanskje ta mikken litt nærmere, sånn at dere hører meg litt bedre. Så møtte vi Welling. De trasha vi, slapp inn et mål litt sent. 5-1. Det som var litt kjedelig, Hackett fikk seg en skade. Og han er ute i... Nei, 3-5 uker. Jeg fikk da først meningen at det var liksom 6-9 måneder eller noe sånt nå. Bap. Men det er sikkert kanskje fordi han sendte spesialister eller noe sånt. Uansett, da ble jeg nødt til å skaffe meg en ny sentral midtbane. Fordi vi har jo bare Ashby og Patching som er av kvalitet da. Så jeg har vært ute på leiting, fikk ikke inn noe tidsnok til Eastbro, fordi jeg trykket på utsett og ikke på godta. Litt sånn halvstressa der. Eastbro lå på 22. plass, og likevel så greide bare 0-0. Fikk ikke inn mål, 24 skudd, 56% ballbesittelse. Trasha dem, dårligste lag i serien. Greide ikke å vinne. Så møtte vi Dorking. Dorking som vi tappte mot tidligere. Det var greit. 2-0. Straffe, og Blackman fikk sin andre scoring i serien. Og Gary McDowell, han har... Jeg kaller det McDowell. Han heter Donald. Men Gary McDowell tror jeg var 12. målet hans nå. Totalt. 6 mål på 19 kamper da. Han skårer ikke ofte, men jeg føler at han har begynt å komme mer i gang. Vi har ikke så gode treningsfasiliteter, så gå litt nedover med seg folka. Og da, til Dorking-kampen, så fikk vi også inn Vieira. Vieira er vel grei, men han heter Romário Vieira, så er ikke mister, han er ikke noe sønn av noe heller. Han er bisauguiniansk, faktisk. Det er litt vanskelig å si. Ser veldig god ut. Han er vel helt på det jevne med de andre. Det som er litt kjedelig, det er at han må jo betale litt lønn. Hackett var jo gratis. Så det ble 2000 kroner mer. Det var ikke så verst. Fant har et par andre, men de skulle ha 5000 og 9000. De hadde jo vært litt bedre forbedringer, men
Jeg måtte dette ned på tredje valget, for jeg får ikke lov til å gi mer enn 3000 i lønn, og han her skulle bare ha 2000. Så det har i hvert fall litt dybde der på midten. Mye lettere å finne liksom midtbanespillere enn å finne noen ordentlig gode backer, altså, som trår til. Men da er det Hempelsted, og så er det Bromley like etterpå. Vi har akkurat spilt kamp. Jeg tror det er 2 dager med hvile, så det er tett disse siste kampene her. Vi er ikke favoritter heller. Kan filtrere ut. Lang gang. 75 minutter. Jeg tror vi bare kjører på likevel. Intensivt på noen av disse gutta, men det er viktig å vinne i serien her når vi ligger av poeng. Så kan vi heller hive inn på disse andre her. Oastler er blitt offra. Tenkte Skogsrud skal få til å være her, og ikke Jefford. For Eddie Jones kan spille begge bekka. Skogsrud kan gå til høyre og midten. Owusu kan faktisk gå på venstre bekken i verste tilfelle. Ellers så har vi et greit lag her. Litt intensiv da på Collins og på Blackman. Men det får bare stå til. Får heller bytte til cupkampen. Da er vi i gang. Kommer på en visit opp her nå. Vi er på bortebane. King drar seg opp. Lang ball opp. Patching. Dytter seg opp. Hudson får han ikke inn. Blackman kommer og blir tatt. Og da skal han vel ta straffa sjøl òg. Kan det bli tredje målet til Blackman? Og han bommer på straffa! Da har han sett i 2 av 3 straffer. Wiltshire utafor med frisparket. Må jo dekke opp for corneren her. Og nydelig McDow. 2 mot 1. 1 mot 1. Og ball skyter han langt over. Ball skyter ballen langt over. Luke Howells har fått seg en smell på laget deres. Det er bra. Å, nydelig redning av Sea King. Oi, å, der igjen! Fanken, han er der som en panter. Keeperen vi har kalt for Løkring. Eller han har blitt kalt for Løkring av Mats Belden, faktisk. There we go. Patching. Lang gang. Kom igjen, nå. Får ikke til. McDow, han er jo en stor, sterk spiss. Spiller med ryggen mot mål, men han prøver på første skudd, og det syns jeg er litt kult. Fort du får den innafor, så skyter han. Vi får kreve litt mer av disse gutta her nå. 5-9 på Blackman er sikkert straffa som gjør at han blir verre. Howell, lårskade. Skulle vi ha gått litt hardt inn på han? Blackman er på 5-7 nå på venstre bekken. Vi kan ta inn på Jones. Få Collins til å roe seg ned. Han får jo alltid et gult kort. Blackman blir takla der, og de holder han inne. Å, nydelig takling der. Kom Blackman tilbake og redda inn den. Det er et vanvittig press på oss nå, syns jeg. Det føler jeg er litt sånn litt for ofte når jeg skal ta opp, at det går litt rumpe. Wiltshire drar seg ned, skyter rett i Balog. Balog.
5-6 på Blackman, det er, jeg tror nok vi må... Han skal få 10 minutter på å prøve å gjøre det bedre. Går noe ned fra 5-6, der er det rett ut. Nei, press på framover, hallo. Det var ikke det jeg skulle si. Blackman slår inn. Wiltshire, lang gang. Nå er lang gang nede på 6 også. La meg rope noe mer i stedet her, da. Krev mer. Collins tar ned, banker den opp. Lang ball opp. King plukker pent og pyntelig opp den ballen der. Collins opp langs... Hvem er det han prøver å sentre til? Dette er vel ikke et høydepunkt? Ball er igjennom. Åh, like utenfor. Ashby, nå har vi gult kort på hele gjengen her. Da tar vi og lar Vieira komme inn på. Bak da. Ja, en som ikke har kort, og han spiller Rolex, selvfølgelig. Det er jo lang gang vi burde kanskje ha byttet. Ta Owusu innpå her, så jeg får Wiltshire. Det er unormalt. Han har ikke fått spille på lenge. Hudson legger inn. Åh, returen! Keeperen er der. Odd Garrido der, men keeperen er der igjen, altså. Keeperen har spilt til 7-1 nå. Collins, Jones. Kom igjen, vei. Ashberg. Nå synes jeg vi fikk opp litt press på disse. Vi har hatt dobbelt så mye skudd. Og Klabobab. Den ble utspark fra keeper. 14 minutter igjen. German kontrer, han var vel ille mot oss i forrige runde, tror jeg. Krever mer av disse. Få fokusert de siste minuttene nå. Kom igjen nå. Opp og press. Nydelig vinn i der av Collins, men den får taken igjen. Ashford drar forbi forsvaret vårt. German setter sitt 19. mål for sesongen. Etter rot. Ashford der. Lurer Jones. Og der er en dårlig demping av lang gang rett i spissen. Åh, nydelig redning av keeperen deres. Vieira, du skjøt 16 meter utenfor. Det er ikke... Ja, da traff borti noen. Åh, ja! McDow! 2 minutter på overtid. Hudson, corner inn, og på første forsøk med venstre foten for McDow. Men han likte sikkert ikke da kommentaren vår. Litt kjedelig at vi ikke greier bedre, men de kom i hvert fall ikke nærmere enn oss. Men det er jo Dulwich. Han er høyre troen. Høyre... Fota, foretrukket høyre fota. Dette er jo ikke bra. Jeg er ikke fornøyd med spillet. Det vil jo si at Dulwich kan gå forbi oss nå. Og da er vi ikke... Hvordan er det med...
5008 for å ha mottatt 8 gule kort i en kamp. 8 gule kort. Men Varna National League, hvem rykker direkte opp? Regler. Ok, hva? Jo, så førsteplassen rykker opp. Andre til sjuende spiller playoff. Hadde jo håpet at vi rykka rett opp nå, da slipper de playoff-kampa. Det er alltid gøy å ha noen, hva skal jeg si, noen medaljer, noen gullmedaljer. Vi teller vel bare gullmedaljer, gjør vi ikke? Ha de under beltet. Men Dulwich har ikke spilt enda. Jeg er litt spent på hvordan det går der. Disse som de foreslår her er jo så innmari dårlig. Altså gidder jeg liksom ikke å leite etter disse folka selv heller. Håper at det kommer noe. Noen gode folk. Men i hvert fall, at de i hvert fall har litt stats. Dulwich, skal de ikke spille av dem, eller? Eller har de kamp litt senere bare? På grunn av, om vi har flyttet kampen vår på grunn av FA-cupen. FA-trophy-cupen er det vel kanskje det heter. FA-cupen ble jo slått ut da. Yes, men jeg kan komme tilbake til det. Så ses vi til Bromley. Da er vi klare for kamp, og det er sånn at Dulwich, de spiller nå samtidig som oss i serien som vi spiller cup. Og jeg tror vi skal kjøre det samme laget nå. Eller skal vi la... kjøre på. De er ikke så slitne at det gjør noe, så kan vi heller bytte innpå. Disse her som Bromley er jo ikke i så god steam, så vi har jo et lite håp, men nå har vi jo slått allerede to National League-lag, så det spørs jo om vi greier å ta et trea. Vi greide jo ikke å ta Hempel i sted. Vi har ikke greid å ta bondelaget, men vi har jo tatt mye andre gode seire da. Vi har ingenting å miste. Vi har full sjans til å være med. Altså, hva er det jeg sa for noe? Vi har ingenting å miste. Altså, det er ingen forventninger til at vi skal vinne denne kampen, egentlig. Så vi kan bare senke skuldrene ned. Henry er igjennom, og Sea King tar den ballen der enkelt. Vi har mest ballbesittelse. Vi har bare ikke kommet langt nok opp til å få fyret av noe skudd enda. Ashby sniker den ballen, stjerneren. Og prøver å køle den, men skyter rett i en forsvarsspiller. Kom igjen nå. Synes vi ligger bra her. Bekka dem står veldig høyt. Vi har høyt press. Hacket der igjennom. Og Seeking redder. Collins renser. Åh, come on. Langgang gult kort også. Ashby, kan du dra fremover? Det er dårlig passning fremover i banen. Collins plukker. Spiller lang til ingen. Patching stjerner ballen. Kommer seg frem. Spill inn da. Han skyter den. Kan han bare spille til spissen foran mål. Ah, Henry er igjennom. Det er ikke det offside. Er ikke det offside. Var ikke det heller, vet du. Er det Corey Henry? Jeg tenkte det var Carl Henry. Og de er på bakre. Witcher snapper, drar seg oppover. Har hele siden av autobanen, legger inn til ball. Ashby plukker.
Får til Hudson, så skyter utenfor. Faen. Det er jevnt her. Lang gang. Prøver å kaste langt. Jeg vet jeg sier det. Lang gang. Nei, det er jo ganske riktig. Lange gang. 0-0 til pause. Vi har så vidt mer ballbesittelse. Vi har fått skutt flere ganger. Jeg er fornøyd med det her, altså. Oppmuntrer laget til å bare fortsette å kjøre på, sånn som før. Synes faktisk han assistenttreneren min sier, kommer mye ting som jeg ville også ha sagt. Åh, McDowell er alene igjennom med keeper. Åh, så er det utenfor. Keeperen redder. Corner inn. Patching. Får med seg Hudson. Får lagt inn. Vi prøver å fylle på uten å få dette helt til. Patching. Åh, nydelig skudd der. Skal vi bare be om litt mer kreativt spillet. Og den blir inspirerte. Og dem er uinteresserte. Vi har en fordel her nå. Hudson får lagt inn. Garrido på bakre. Vinner han ikke. Patching plukker han. Kom igjen nå. Inn. Og ball utenfor. Nå syns Langa flere feil i dag. 6-1. Og de like utenfor. Vi kan se høydepunktet her ferdig først. Så bytter vi lang gang etterpå. Ball, Hudson mister den. Og Henry, det er offside vel? Close. Nå må vi få inn litt Eddie Jones. Og så sentralt på midten her da. I stedet for Ashby får vi en Vieira. Prøver på det. Litt mer løpskraft. Langt kast inn fra Blackman. Hudson plukker opp. Slår inn. Der er McDowell over han. Får vi den ut til siden? Ja. Wiltshire inn til McDowell igjen. Får ikke den ballen igjennom. Jeg tror dette er en kamp uten ekstra omganger. Fordi vi spilte borte, så takker jeg nei til det, sånn at vi kan få hjemmekamp hvis det blir gjort. Collins, lang ball opp. Og nydelig, Wiltshire. Oi, blir taklet. Oi, oi, Henry er igjennom og skyter utenfor. Hvordan ser Wiltshire ut nå? 72-67, Hudson 66-67. Vi gjør et bytte på Hudson. Få litt mer fart på kanta mot de bekka deres. Lee her er jo 61%. Oi, ja. Det var ikke det jeg tenkte at jeg skulle gjøre, men... Porter. Må vi holde ut siste her nå. Nydelig dekka der. Et minutt igjen. Collins slår opp til Wiltshire. Patching ned til Jones. Bekken skal komme inn. Over til Owusu. Inn. Ball. Owusu. Inn igjen. Opp. Kom igjen, Wiltshire. Mister ballen der. Tre minutter igjen. To minutter igjen. Et minutt igjen. Seeking slår opp til Collins. Og der er andre gang ferdig. For en kamp, da. Vi er det beste laget, faktisk. Men hva skjer nå? Blir det omkamp? Hempel slo ut Notts County, faktisk. Da skal vi se. Hva
Hva skjer nå? Hva skjer nå? Den skal trekkes. Og vi får en ny cupkamp. Om noen dager. Og de er hjemme. Vi ses i morgen. Og da skal vi få med oss returkampen. Tusen takk for at dere ser på. Veldig tusen takk for at dere ser på. Og så må jeg takke for at jeg har blitt moderator på Fotballmanager Norge sin Facebook-side. Den har en hel masse masse følgere der. Så stikk innom der hvis du får tips og triks. Spør spørsmål der, skal vi prøve å få svart alle sammen. Tusen takk for... Ha det godt!